Hva er det du har I kjøleskapet, Robert? Nesten ingenting. Faris bris. Noe egg, litt ost og skinke der. Saft, melk. Bor stort sett hos dama nå, så det vel der av maten her. En skihopper, han spiser... For min del så handler det mye om å få meg mye proteiner fra morgenen av. Og på starten av dagen. Når du skal skjerpe, da. Hva du undrer deg, da? Smågodt sjokolade. Svak. Svak for det. Litt frukt, da, så klart. Men der jeg som regel ganske god og lurt. Men hva det verste som setter seg fast her? Det sånn... Hvis jeg drikker veldig krem av kaffe, så det ganske håpløst.